Sonja Vigert. Et dobbeltliv av Iselin Theien. Boka forteller historien om filmdivaen og spionen Sonja Vigert. Den tar for seg oppveksten, karrieren innen film- og teaterverdenen, og arbeidet med spionasje på oppdrag fra den svenske etterretningstjenesten under 2. verdenskrig. Med filmografi, person og verkregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.